den elforsyningen vi har i Norge da, vi har tatt sånn røffelig 120 år å bygge opp. Nå skal vi gjøre det neste på røffelig 20 år. Det vi ser nå er noe som kalles the blue acceleration. Så verden trenger ikke en havvindmølle eller et batteri på land, men det trenger en løsning. Vi må kutte på energibehovet vårt, og vi må spare. Vi trenger egentlig bare flere rene typer energi, og mye, mye mer enn det vi har nå. Verden må over på fornybar energi, men det vil kreve enormt med areal. 1500 havvindmøller mot 2040. Kan havet nok en gang være løsningen? Og kan fornybar energi virkelig erstatte all olje og gass? Equinor har vært her i 50 år, men nå er blikket festet på en omstilling mot netto null innen 2050. Fire unge skal få utforske og utfordre Equinors omstillingsplan. På reisen skal de få høre om ulike energiløsninger, sparre med fageksperter og til slutt møte sjefen selv, Anders Opedal. Er planen god nok? Vil verden, Norge og Equinor være godt nok rustet til å bestå den største testen? Det jeg vet om fornybare løsninger er at det er energi du kan bruke om igjen. Vind, sol, vannkraft. Den fornybare energien som vi har bygget ut i Norge har ikke vært så vellykka. Vindmøllene har skapt stor debatt. Vi har jo noen av de største miljøsakene våre går på vannkraftverk som har bygd ned verdifulle elver. Jeg har veldig blandet forhold til vindkraft. Det er på en måte noen plasser jeg ikke ser verdien av å etablere vindmøller. Spesielt hvis det går med kostning av dyr. Spørsmålet er på en måte om det er verdt det store bildet. Da. Jeg flyr over fra Oslo til London, så ser jeg alltid masse vindmøller på veien, som er litt kult å se. Vi trenger flere vindmølleparker, vi trenger flere solceller, vi trenger flere alternative måter. Vi trenger egentlig bare flere rene typer energi, og mye, mye mer enn det vi har nå. Når vi snakker om vindmøller som skal til Norge, så er det vel mange som tenker seg at det er nettopp denne sorten. Og det trengs minst 10.000 vindturbiner for å erstatte all norsk gasseksport. Jeg synes dette er ett blad, liksom. Crazy. Jeg fikk litt sånn motsatt høydeskrekk. Det er bare sånn, herregud, for en gigantisk ting jeg ser opp på, liksom. Jeg får en sånn futuristic vibe, ser jeg det ikke? Av å se de så nærme. De er kule. Er det viktig at det bare er 10 havvindmøller i Norge? 11. Nå er vi i Gulen, og her bygger vi Norges første flytende havvindpark, som heter Hywindtampen. Så i England nå, så har vi jo 3 vindparker. Vi har en flytende vindpark, som heter Hywind Scotland. Så har vi Sheringham Shoal og Dudgeon, som begge er bunnfaste havvindparker. Hvorfor er det så få vindmøller offshore i Norge i forhold til for eksempel Storbritannia, da, som har liksom massevis og har bygget ut veldig mye de siste årene? Dere har jo vindmøller der også, men flere der enn dere har her. Det er en del elementer som er på plass da, før man får opp en vindpark. Det må åpnes opp områder for at det faktisk kan bygges vindkraft der. Så er det jo en prosess rundt det da, som tar litt tid. Leverandørskjeden, at det er nok kapasitet i den for at vi kan få det opp på plass. Og nå ser vi jo nå at i Norge så åpnes det jo opp flere områder. Men det er nok der kanskje vi har lagt litt bak der enn resten av Europa. Hvorfor er ikke tempoet høyere med fornybar energi? Etterspørselen av olje og gass, den må ned. Men vi ser jo at selv innenfor rammen etter Parisavtalen, så vil det nok være behov for olje og gass i flere år fremover for å dekke den økende globale energietterspørselen. Og når vi ser for eksempel energikrisen i Europa i dag, så er det klart at utviklingen for fornybar energi, den må gå fortere. For å få dette å skje, så trenger vi flere områder for å bygge ut vindkraft, for eksempel. Og vi trenger bedre kapasitet i leverandørskjeden. Så det er jo et samspill mellom forbrukere og industri og myndigheter. Jeg synes det var kult å høre om at dette liksom er en slags trial på et gigantisk felt som kan komme. Da. Men det var jo kult å se, da. Man har jo fått sitt på ekta hvordan de monterer de. Når hvis myndighetene utlyser flere områder for havvindproduksjon, så er det jo ikke bare Equinor som kommer inn. Sikkert. Det er jo sikkert mange andre også som produserer vind, hvis det er lukrativt.
Hei, hei. God morgen. Jeg er egentlig bare veldig spent på å høre hvordan det biologiske havbunnen kan samspille med vindkraft. Forrige samtalen jeg har hatt om havbunnen har vært bare sånn, ja, men la oss bare putte masse vindmøller på vannet, og så blir det et bil, liksom. Men jeg er litt interessert til å høre hans perspektiv som havforsker, da. Det vi ser nå er noe som kalles the blue acceleration. På Vänersborg har spesielt en stor interesse å gå ut til havet, fordi det finnes mineraler på sjøbunnen. Olje vet vi, fiskeriene vet vi, men også har vi nå teknologier som gjør det mulig å dyrke fisk eller tar av blåskjell ute til havs. Og the blue acceleration, det betyr at det kommer en voldsom interesse i bruk av havet, og så nå må vi være litt forsiktige at vi ikke går for raskt fram på en måte som kanskje ikke er mest bærekraftig. Og hva mener du med å ikke gå for raskt frem da? Et problem med vindmøller kan være at de kommer til å ta veldig mye areal. Og alt under vann blir liksom blokkert av en havvindpark, fordi du kan ikke begynne med fiskeri innenfor havvind og sånt. Kan vi finne måter at vi bruker de arealene som havvind kommer til å ta, og det er viktig, at vi produserer grønt energi, men kan vi bruke det enda bedre? Kan vi bruke det arealet for mer enn bare havvind? Det kommer nå, men vi har ikke havvindparker som er etablert enda. Hvorfor har vi ikke begynt denne her? Danmark, de ser vi har et one-stop-shop. Hvis du bygger et havvindpark, går de til energidepartementet, snakker med dem, og de tar kontakt med alle rundt. I Norge har vi en 22-stop-shop. Vi har hørt nå om at han sier at vi satser i Tyskland og vi satser i Danmark, fordi der kan vi. Han var jo veldig interessert i at man på en måte la opp til retningslinjer, og hvor hvis man skulle satse på det, så var det også liksom at 30% bør gå til at du på en måte forsterker området under og dyrelivet, slik at du på en måte gjør litt opp for skaden de gjør, egentlig. Nesten paradoksalt at Norge, som er dette klimavennlige landet, med liksom strømproduksjon fra vann, og alle skal kjøre elbiler og så videre, at vi skal være så utrolig tege på offshore vind, da. Så man må gå til andre land for å drive disse synergiene som man snakker om, og disse innovasjonene. At Norge ikke er klare for det enda. Jeg tenker at sånn, de har jo snakket mye nå om det foreligger planer. Det er planer. Men jeg lurer jo litt på hvor raskt det skal komme i gang, og når vi kan forvente å ha de strømforsyningene som vi trenger. Så verden trenger ikke en havvindmølle eller et batteri på land, men det trenger en løsning på energi, på kraft, som i prinsippet har lav karbon, altså det er fornybart. Hva som står i veien for at en ikke satser mer på fornybar energi, akkurat sånn som ting er nå? Ja, jeg tror jo vi satser veldig bra og veldig mye. Men det er klart at det man ikke ser er det man da jobber med, ikke sant? Så det vi kommuniserer eksternt er ikke alltid det naturligvis vi, jeg og mitt team og resten av alle fornybare avdelingen jobber med til daglig. Så det er først nå disse prosjektene begynner å komme gjennom det vi kaller for liksom pipeline, da, at du jobber med muligheter, du jobber med konkrete prosjekter. Det tar ofte lang tid, ikke minst på havvind, så kan det ta sted mellom 7 og 10 år. Det har vært heller manko på gode prosjekter enn på kapital, ikke bare her, men også i verden. Det tar tid å bygge ut hvis du ser på gasskraftverk eller du ser på liksom kullkraftverk. Kontra liksom bygge dette her med sol og vind, så tar det mye landområder. Da må du finne de riktige landområdene. Hvor stor del av Equinor-kake er det som brukes på fornybart nå? Ja, så som sagt så skal vi bruke rundt, hva sier vi, 23 milliarder dollar de neste 5 årene. Og det var det vi kommuniserte i fjor, fram til 2026. Og det er da den første delen av dette her. Det vil si rundt 30% av totalen går til fornybar. Og så fram til 2030 så skal det fra 30 opp til 50%. Og så må man også se på dette som en transisjon, som jeg tror er veldig, veldig viktig, at man kan ikke over natten bytte ut noe. I det korte bildet så tror jeg at CO2-utslippene i Europa også kommer til å komme opp, fordi at Tyskland kommer til å beholde, ikke sant, en del av noe av den mer skittende kaldeproduksjonen for å holde kaldelysene i gang. Har man nå begynt å satse ordentlig på fornybart fordi det er trendy og man kan tjene penger på det, eller er man ordentlig bekymret på fremtiden? Nei, jeg vil si at vi tror at dette her er en forretning som vi virkelig skal vokse, og vi tror også på at dette her er økonomi. Altså dette er jo business, ikke for at vi tror på at liksom vi skal putte penger i det for å kunne vise at vi gjør det. Vi tror virkelig at dette her kommer til å være et stort og sterkt ben i strategiselskapet i fremtiden.
Altså, det er liksom, det snakker om penger hele tiden, og det er folk og det er samfunn. Det skal liksom gå opp i opp. Og... Olje har jo ikke vært lønnsom umiddelbart. Altså, man kommer jo med enorme investeringer, og så har man avkastning fra de investeringene man har gjort senere. Sånn at på grunn av subsidiene, på grunn av staten har valgt å ta den risikoen, så det at staten ikke tar den risikoen, eller at selskapene ikke ber staten ta den risikoen nå, det skjønner jeg ikke. Hvor mye er Equinor nå statseid? Det er ca. 2/3, og vi er da kommittert til å skape verdier for våre aksjonærer, både norske stat og de som eier Naturs aksjer gjennom andre ja, fond og privatpersoner og så videre. Det at det er business, det man driver med, er grunnleggende viktig for oss. Det at man skaper verdier for aksjonærene og for samfunnet. Så vi tror jo veldig på nå, ikke minst når verden står for en energikrise. Og du ser at Europa skriker etter mer energi og mer kraft. Så vi tror på, og jeg tror på veldig personlig, at kraftmarkedene kommer til å bli mye mer fornybare. Energimarkedet kommer til å bli mer elektrifiserte, men som man snakker om, hydrogen vil komme. Jeg tror fornybar i dag er den billigste kraftformen, det billigste alternativet i de aller fleste markedene man ser på. Så det vil jo bygges ut, men spørsmålet i hvilken setup, hvem er det som skal gjøre hva? Og i den rollen der skal vi ta veldig seriøst, så vi kommer til å kunne bygge ut så mye kraft som vi nå har planlagt, da, på en økonomisk og på riktig måte for oss eller for aksjonærene våre. Det er liksom to grunnprinsipper for samtalen som jeg er uenig i, da. Både at et statseid selskap alltid må være profitabelt fra utbyggingen starter, og at vi skal bygge ut kraft som skal møte energibehovet vi har i dag. Fordi vi må kutte på energibehovet vårt, og vi må spare. Men de folka her mener at man skal opprettholde forbruket, sånn at de kan produsere mer, og så blir det lønnsomt, og så tjener de masse penger. Den elforsyningen vi har i Norge i dag har tatt sånn røffelig 120 år å bygge opp. Nå skal vi gjøre det neste på røffelig 20 år. Har du noen inntrykk av at norsk olje og gass har noen plan om noe avvikling? Det jeg har skjønt fra Equinor er at de har en plan om å nå nullutslipp innen 2050. Og de har en plan om å investere veldig mye på fornybarsiden. For meg som jobber med havvind, så tenker jeg de skulle investert enda mer på det. Da. Ja. Og da skulle jeg ønske at folk hadde litt mer travelt, at det var litt mer sense of urgency. At det speilet seg også i praktisk politikk. Ja. Tørre å ta langsiktige strategiske vurderinger, som kanskje ikke er veldig populære i dag, eller kanskje ikke er veldig lønnsomme akkurat i dag, men for å sikre fremtidig verdi. Mm. Og det kan jo være at noe som olje- og gassprisen er ekstremt høy, så er det jo veldig fristende for mange å si at nå investerer vi massivt i olje og gass, for der er det så stor avansen at vi kan ikke la være. Ja. Og verden trenger det. Vi må bare gønne på med det. Hvis vi legger all for mye energi i det nå, og glemmer havvindsatsingen for eksempel, så er det en dårlig strategisk beslutning på sikt, mener jeg. Jeg tror at historikere, når de ser tilbake på det århundre her, så vil de si at dette var liksom århundre hvor man hadde grønn omstilling. Det var det de vil kalle det, da. Så vi står i en energirevolusjon. Mm. Han var veldig på det at vi har tre kriser. Og det er en naturkrise, en klimakrise og en energikrise. Jeg er veldig enig i det at vi ikke må la naturen alltid gå på bekostning av spesielt kanskje energikrisen. Da. Jeg tenker at det som er lumsk er liksom hva skal kraften brukes til, og hvor mye er det man investerer i det, og må det alltid være profitt av det. Men så føler jeg også at det var mye av det samme som har gått igjen hele tiden. Tempo, investeringer. Folk må tørre å gønne på. Det er liksom det som er svaret på en måte for å få fortgang i dette her. Det er folk må tørre. Ja. Olje- og gassvirksomheten vår er jo i dag på plattformer som er gassturbiner. Cirka 20-25% et sted mellom der av Norges CO2-utslipp kommer fra de plattformene. Så hvis Norge skal gjøre noe med sine CO2-utslipp, så er vi nødt til å gjøre noe med de utslippene fra sånn. Jeg tror ikke at karbonfangst kommer til å være så vellykket som vi tror det er. Det er også en unnskyldning for å fortsette med noe som vi ikke vet funker.